Ved Guds kraft ble israelittene frigjort fra det 430 år lange slaveriet i Egypt og satte kursen mot Kanaan. Israelittene glemte imidlertid Guds nåde som satte dem fri. Hvorfor har du ført oss opp fra Egypt og inn i denne ørkenen? Folket som klaget ble bitt av giftige slanger og døde. Da sa Herren til ham: Lag deg en seraffslange og sett den på en stang. Alle som blir bitt, skal se opp på den. Da skal de leve. Var det da bronseslangen som reddet dem? Nei. Gud reddet dem med sine ord. Alle som blir bitt, kan se på den og leve. I hundrevis av år, i den tro at den hadde mystiske krefter. Da kong Hiskia brøt bronseslangen i stykker, komplimenterte Gud ham og gjorde at han lyktes i alt han foretok seg. Hvorfor komplimenterte Gud Hiskia som brøt bronseslangen i stykker? Det er fordi den som tilber en avgud, vil bli tilintetgjort. Historien om tilbedelsen av bronseslangen var en profeti om at kirker ville reise korset og bli ødelagt. Og slik Moses løftet opp slangen i ørkenen, slik må menneskesønnen bli løftet opp. Det var ikke korset som frelste oss, men Jesus. I dag dyrker imidlertid kirkene korset, akkurat som israelittene dyrket bronseslangen. Korset er ikke noe annet enn et stykke tre, akkurat som bronseslangen ikke er noe annet enn et stykke bronse. Kirker som reiser korset vil bli ødelagt. Dra bort fra henne, mitt folk, så dere ikke tar del i hennes synder og ikke rammes av hennes plager. Vennligst kom raskt ut av kirkene som reiser korset.